Har du vært ute en gang, like etter solnedgang, eller en sånn times tid etter solnedgang, du ser enda lyset fra sola i horisonten, og så ser du noen sånne selvlysende skyer komme mot deg fra nord, sølvfarga, eller tenderer mot lysblå, kommer stille mot deg, og bare utvider seg, og ser selvlysende ut. Det er nattskinnende skyer, eller noctilucent clouds, eller spøkelsesskyer som vi kaller det. Og på det bildet her, så ser du at jeg er på Steinvikholmen i Trondheimsfjorden i Trøndelag, og sånn så det ut 2. august 2012. Det er på det stedet jeg er og tar opp denne videoen også. Og så kan du få se en annen gang. Det var 24. juli 2013, sett ifra Forborgsfjellet, som ligger like bak Steinvikholmen. Sånn så det ut da. Det er et fantastisk skue. Og det her, det er faktisk vann, eller metan, som fryser på små mikrokorn av røyken fra meteorer som kommer inn til jorda. Du kan se dem lyse opp på kveldshimmelen av og til, når det er meteorshower, meteorskurer, så ser du jo enda flere av dem. De her, når de da brenner opp i atmosfæren, så etterlater de små korn av røyken opp i meteosfæren, og på de kornene danner vann eller metan, fryser fast på det, og så danner det til sammen de her skyene som vi kaller for noctilucent clouds. Det kan også være fra vulkanutbrudd som på en måte skyter opp, har sånn kraftig utbrudd og skyter røyk høyt opp, som på en måte etterlater seg små korn opp i meteosfæren. Og de også blir det da de her noctilucent clouds. Fantastisk vakkert å se på. Jeg skal vise dere et bilde til. På det så ser dere at øverst oppe i meteosfæren så ser du altså at der ligger noctilucent cloud. Det er altså oppe i 76-85 kilometer opp fra her jeg står nå på Steinvikholmen, så dannes de her skyene. Og hvis du ser litt ned til venstre på det her bildet her, så ser du at der finner du polar stratospheric clouds, altså de her perlemorskyene som vi så mye av i vinteren 2020 og 2019. Da så vi mye av polar stratospheric clouds, og de er da såpass mye lavere enn noctilucent clouds. Her oppe så er det umenneskelig kaldt. Det er under 210 kuldegrader. De her skyene, de kan du se fra midten av mai til midten av august her på denne nordlige halvkula. Og så er det motsatt da, når sommeren er på den sørlige halvkula, så kan du også se dem der. Men der er det så utrolig få som ser den, fordi at det er så utrolig få som bor så nærme polen der, som vi på den nordlige halvkula bor nært Nordpolen. For det er noen ting som må være på plass for at jeg skal kunne se dem. For det første så må jo skyene være i lufta. Og på en sånn dag som det her, så kan de godt ligge her oppe, men de er helt usynlige. Men når sola kommer mellom 6 og 16 grader under horisonten og lyser opp på de, så kan du se dem. Hvis du står et annet sted, så kan du da se skyene der da. Så sola må være under 6 og 16 grader under horisonten. Her i Trøndelag, som jeg står nå, så kan vi ikke se dem på sommerstid. Altså midt på sommeren da, fordi at her er jo sola lenger opp, det er nesten midnattssol her. Sånn at på sommerstid så går ikke sola så langt ned som 6 grader under horisonten. Men tidlig på våren, fra 15. mai, og sent på, eller sånn fra slutten av juli og august,
så kan du se de her skyene her. Og så det sånn at du må være mellom sånn ca. 45. og 65. breddegrad for å kunne se dem, sånn at du kan ikke se dem i nord, for eksempel i Tromsø som ligger på 69. breddegrad, kan du ikke se dem. Selv om de dekker himmelen fullstendig der, så kan du ikke se dem fordi sola, det må være sommer og sola må under horisonten, men på sommeren så jo sola ikke under horisonten på sommerstid. De her skyene forholdsvis nye, altså de på en måte ikke beskrevet nå før 1885. Og det var 2 år etter det store vulkanutbruddet fra Krakatau. Det uklart om det har noe sammenheng med den, men det ganske trolig i og med at de her skyene også dannes av store vulkanutbrudd. Og etter det her vulkanutbruddet så var det ganske mye vulkanstøv i lufta, og folk sto og kikket på solnedgangen da, fordi at de ble så ekstremt fargerik og flott. Og sto de lenge nok, så var det noen som oppdaget de her skyene. Så 2 år etter, så var det altså, etter det her vulkanutbruddet i Krakatau, så var det altså noen som kunne begynne å observere Noctilus and Clouds. I de siste årene nå, bare mens jeg har holdt på med Laffens astronomiske opplevelser, så har det vært en økning i observasjoner av disse skyene. På en måte så klarer vi nå å se hvor de hen, fordi at vi har satellitter som går rundt i bane her da, som forteller oss om hvor de Vi kan se det blant annet på spaceweather.com, en radar der. Det ikke oppdatert hver dag, men du kan se liksom hvordan tendensen hvis du følger med på den siden. Så altså det en økning i hvor ofte en kan se sånne skyer, og så kan man si at eller man kan observere at de skinner sterkere, og at det mer av de skyene nå enn før. Men det veldig vanskelig å studere de her skyene på nært hold, fordi at heliumballonger, de kommer ikke opp i en sånn stor høyde, og det gjør ikke fly heller, sånn at det eneste måten å studere de her skyene på nært hold gjennom å sende opp en rakett. World Meteorological Organization har laget et kart, som dere ser her, over de ulike formene på skyene. Og her kan du se at det noen type 2 bånd, sterke, svake, du har noen krøller, du har noen hull, og du har noen knuter, og noen, ja, litt sånn forskjellig. Du ser på det bildet her, så ser du liksom hvordan de kan klassifiseres, de her skyene. Nå så vi midt i mai. Sesongen starter i dag. Så jeg vil anbefale at du finner et sted der du har en lav horisont mot nord. Det gjør det lettere at du kan se dem. Og så bør du være på stedet der en time etter solnedgang, sånn at du kan se de her fantastiske skyene. Jeg vil holde deg oppdatert på Facebook-siden Laffens astronomiske opplevelser. Jeg Laffen Jensen. Se opp og ha en fantastisk kveld.